Hei, hei, Knoke, din elskede mester. TJ her. Jeg ser du litt sinna. Du litt sur. Litt bitter, kanskje. Så du vil utfordre meg. For denne. Jeg vil bare forklare deg en ting til. Altså, jeg vil bare si deg en ting først, Knoke. Se her. La meg bare legge bort gulet litt. Ok, kompis. Ja, tegne opp en liten tegning for deg. Hvis du ser her, laget et lite hierarki. Erik Isaksen på toppen. Adrian Storm. Du vet hvordan det gikk med Adrian Storm da han møtte meg. Espen Olsen. Du vet hvordan det gikk når han møtte meg. Her nede da. Her har vi hele hurven. Hele NWF. Men helt på toppen. Der har vi meg. Og hvem har vi helt nede på bunnen her? Det er deg, det er Knokebass. Så hvis du, her nede, vil opp hit og kjempe mot det beste, aller beste Norge har å tilby, kjør på, baby.